Hjertelig velkommen tilbake til et nytt program om Guds design i naturen. Jeg heter Chris. I dag skal vi fortsette å snakke litt om dette kan ha gått gradvis, eller om Gud må ha gjort noe. Og forrige gang så snakket vi om fossilene, og da så vi helt tydelig at det er ingen sånn pen rekke oppover hvor ting går av seg selv. Det plutselig dukker opp nye dyrefamilier, og da må noen ha gjort noe. Det ser ut for meg til å være Gud. I dag skal vi snakke om aper og mennesker. Kan apelignende dyr ha utviklet seg til mennesker? Hvordan har det seg? Vi skal se på saken. Aller først, en konkurranse. Og i dag skal det handle om tegn. Tegn når man skriver noe. Så det er kanskje for deg som har begynt på skolen, men kanskje du som går i barnehagen også vet det. Vi får se. Hvilket av disse tegnene er spørsmålstegnene? For vi er jo flinke til å stille spørsmål, ikke sant? Spesielt i dette programmet. Og da må du kunne kjenne igjen et spørsmålstegn. Og da er det A, en slik strek og en prikk? Eller er det B, en slik sånn bortoverstrek, den grønne der? Eller er det C, en sånn halv runding med strek nederst og en prikk? A, B eller C, hva er et spørsmålstegn av disse tre? Hva tenker du? Er det C? Det er det. Det er et spørsmålstegn. Der er det. Og vi er jo flinke til å stille spørsmål, derfor har vi med også dette spørsmålstegnet i dag. Men du ser at det er apelignende og menneskelignende bak meg her. Og det er jo spørsmålet hvordan dette her henger sammen. Og jeg har vært på en liten tur til USA, til Amerika, for å oppdage litt om verden og om ting og tang i naturen. Er dette lagd av Gud? Er dette tilfeldigheter? La oss se på saken. Og du kan si, det er jo dette her man ofte ser i skolebøker, hvor det på en måte går en sånn felleslinje som deler seg, og da har det først vært noen apelignende som blir mer til aper og mer til mennesker av egen utvikling, av selvutviklet for å tilpasse seg og så videre. Så er det spørsmålet, er det sånn det er? Og i min undersøkelse så synes jeg ser at både fossilene og DNA, altså den skriften som står i disse cellene og så videre som vi har hatt om før, den viser egentlig noe annet. Den viser at apelignende dyr er på en måte i sin egen rekke, og menneskene er i en annen rekke. Men jeg har jo vært utpå, så nå skal vi snart se på saken. Men aller først, dagens challenge. Da er det på tide med challenge! Jeg digger det! Og det som du skal finne i dag, det er en ape som jeg har gjemt sammen med et menneske et eller annet sted, og et menneske som jeg har gjemt sammen med en ape et eller annet sted i denne filmen. Når vi ser på virkeligheten i verden, så er det ikke sånn at vi bare finner planter og dyr, men vi finner jo også selvfølgelig mennesker. Nå har vi allerede sett at dyr ikke blir til andre dyr. Men hvor er det menneskene kommer fra i virkeligheten? Kan vi finne ut noe om virkeligheten når det gjelder mennesket? La oss gå og sjekke. Sist så snakket vi om det med fossiler, altså døde dyr som blir utgravd, ikke sant? Blant annet dinosaurier. Og hvordan fossilene viser oss at det er ett og ett dyreslag, at ikke de utvikler seg til nye dyr. Og da må det være noen som har lagd disse dyrene. Og det tenker jeg er Gud. Men vi hører iblant at jo, men det finnes jo noen sånne mellomdyr allikevel. Og hva med andre ting som har kunnet utvikle seg? La oss se litt på disse sakene i dag. Her ser vi jo hvordan noen mennesker tenker. At det begynte med et dyr her nede, som da ble til aper på den siden, og litt til aper på den siden, også til dyret Lucy, og så utvikler det seg selv til de apene som vi har i dag, og menneskene som vi har i dag. Men vi har jo egentlig allerede sett at ikke det funker. For dyr utvikler seg ikke til nye dyr eller til mennesker av seg selv. For da må det bli noen nye greier, og det får de ikke til. Mens her borte, så er det noen andre som har tenkt at siden aper har sine egne måter å være bygd opp på, sine egne måter å vare på, så har de blitt til litt flere aper,
Mens menneskene, de må ha vært ferdig laget, og så har de blitt til forskjellige mennesker fra Afrika, fra Asia, fra Europa. Men at de også har blitt laget. Nå skal vi se litt på fossilene. En fossil som er litt spennende er denne her. Den heter for Lucy. Og det er noen som mener at dette her er da en ape som holdt på å bli til et menneske. Og da må jo vi oppdage og undersøke om det kan stemme med virkeligheten. Bli med! Beinrestene i den fossilen, de viser på en måte at det var en ape som gikk rett opp. Og det er ofte det som blir vist i slike museer, at Lucy var omtrent som et menneske i gangen sin. Men de undersøkte mer og fant ut at Lucy var en ape som gikk på knokler og som klatret aller mest i trær. Og hodet til Lucy, det er all forskning enig i, er et apehode. Og her ser du hvordan høyre forarmen viser de beina som er oppi der som ble funnet. Greia er det at alt de har er noen beinrester, og da går det an å interpretere det på forskjellige måter. Se på det nederste ansiktet her. Det ser jo nesten ut som en bestemor. Samtidig så kunne fått like gjerne en apekatt til venstre eller høyre. Måten du tenker på har veldig mye å si. Utgangspunktet så virker det for meg som Lucy likevel bare er en apekatt. Mennesker er ikke aper. Og vi tenker å snakke sammen med hverandre helt annerledes enn dyr. Til og med med mobiltelefoner. Vi lager oppfinnelser, vi tar vare på fortiden, og vi drømmer om framtiden. Vi har ikke blitt til av oss selv. Hvorfor er det så viktig? Jo, fordi hvis du og jeg bare er egentlig til som noen kjøttklumper som egentlig bare er dyr, så er vi ikke mye verdt. Men menneske og du er lagd med en mening. Og fordi Gud har lagd deg, så er du uendelig mye mer verdt enn en apekatt. La meg vise deg hva jeg mener med det. Her har jeg 200 kroner. Og du kan si, hvis det hadde vært hvem som helst annen type papir, som du hadde funnet i skogen, som hadde liksom blitt til av seg selv der og fått litt drøss på seg, så hadde ikke de vært 200 kroner. Men disse 200 kronene har vært 200 kroner fordi Norges Bank har lagd de. Og de har til og med vært 200 kroner om jeg krøller de, om de blir litt skittne, om de ikke har en veldig god dag, så har de fortsatt vært 200 kroner. Fordi de som har lagd den har bestemt det. Nå har vi funnet ut at mennesker ikke har blitt til av seg selv. De har blitt lagd. Og det er Gud som har bestemt at vi er uendelig mye verdt, for han har lagd oss slik at vi ligner på ham. Derfor er du og jeg som mennesker helt spesielle. Du er uendelig mye verdt, selv om du har en litt krøll av dag, selv om du ikke har det så veldig bra, så sier Gud at du er så mye verdt fordi han har lagd deg. Ja, da er jeg spent. Fant du ut hvor det var hen? Først, hvor var det jeg hadde gjemt mennesket hen? Det kom først. Det var like ved siden av Lucy. Som vi fant ut etter hvert, bare var en ape. Da hadde jeg plassert et sånt menneske som gikk bortover. Og så hadde jeg plassert en skimpanse et eller annet sted, som fant den. Var den ved siden av? Ja, ved siden av meg og litt sånn mennesker i bakgrunnen. Der var det en skimpanse. Veldig bra, du klarte det. Og så vil jeg vise deg noe med DNA. Du husker at vi hadde om det, den skriften som er inne i alle cellene og så videre. I noen skolebøker så står det at det har veldig lite forskjell mellom skimpanser og mennesker, og derfor kan de være i slekt. Men faktisk så er forskjellen gigantisk. Det er bare, det er riktig at det er bare en 2-3-4%, men det utgjør jo voldsomt mye. Du kan si, hvis du hadde hatt et glass med vann med litt bæsj oppi, og et glass som er bare vann, så er det kjempeforskjell. Å drikke det glasset, det er bittelitt bare. Det gjør jo noe for hele glasset. Og disse små forskjellene,
mellom oss og sjimpanser når det gjelder DNA, er store forskjeller, altså. Det er ikke sjimpansene som studerer oss, det er vi som studerer sjimpansene. Vi skriver ned vår egen historie. Vi planlegger fremtiden i mange år fremover. Vi har kunst. Vi tegner og skriver og har teater. Altså, mennesker er helt i sin egen måte å være på denne planeten. Vi er ikke dyr. Vi er mennesker. Og det håper jeg at du tar med deg. Du er et menneske, og det betyr at du er ekstra spesiell og verdifull. Det må du ta med deg til neste episode, for da skal vi gå litt videre om menneskets historie faktisk. Der skal vi oppdage litt, ja, hva som gikk galt egentlig, fordi verden er jo ikke så super, holdt jeg på å si, lenger. Gud har laget verden, men nå gikk galt. Hva var det som gikk galt, og hvordan har det seg? Det skal vi se på neste gang, og jeg håper du joiner oss. Jeg ønsker deg alt godt og Guds hjelp, og så snakkes vi neste gang. Ja, Chris, nå har vi funnet ut at Gud har skapt. Det er det vi har forsket oss frem til. Det er den beste beskrivelsen av virkeligheten. Det beste kartet. Da blir det lett å svare på. Hvem har skapt alle blomsterne? Ja, det kan jeg svare på. Blomsterne, blomsterne. Ja, hvem har skapt alle blomsterne, Chris? Jo, Gud i himmelen. Ja. Det har vi funnet ut. Hvilket er for eksempel? Solsikker. Og hva mer da? Tulipader. Ja, kom igjen, si fra. Orkider. Rådra. Og gulerot blomsten. Hvem har skapt alle fuglene? Fuglene. Jeg vet det, ja.